Det var akkurat som de sier. Livet passerer virkelig revy. Alt sammen var der. Helt tilbake til barndommen. Jeg ble født i en familie som hadde vært mestertyver i generasjoner. Jeg var den som skulle føre Cooper-navnet videre. Men skjebnen hadde tenkt det annerledes. Jeg ble fratatt barndommen da en grusom gjeng angrep huset vårt. Barnehjemmet jeg ble satt på var ikke så ille. Det var her jeg traff vennene mine. Bentley, han har alltid vært den smarte gjengen. Og Murray, han tar seg av grovarbeidet. Vi har hengt sammen i mange år. Og ferdighetene, rykte og vennskapet vårt ble bare sterkere for hvert kupp vi gjorde. Vi trodde at det gode livet og flaksen aldri skulle ta slutt. Noe som bare gjorde det enda vanskeligere da vi til slutt ble innhentet av oddsene. Jeg møtte en kar, Max Sweeney, som påsto at han hadde jobbet med faren min i gamle dager. De hadde gjort mange kupp over hele verden og samlet en svær formue. Det var da Max Sweeney fortalte om Cooper-velvet. Angivelig hadde faren min, som alle de andre forfedrene mine, gjemt rikdommen på et hemmelig sted. Alle hadde bidratt til skatten, og hvis historien til Max Sweeney var sann, var det bare en Cooper som kunne åpne døra. Vi fikk noen tips av Max Sweeney, og satte kurs for den hemmelige øya der velvet skulle befinne seg. Da vi ankom, oppdaget vi at en kar som het Dr. M allerede hadde etablert seg på øya. Han hadde visst prøvd å komme seg inn i velvet i årevis. Han ble stadig mer frustrert når han ikke greide det, og stadig mer paranoid etter hvert som årene gikk. Han hadde bygget seg en festning med flere sikkerhetstiltak enn Norges Bank. Det kom til å kreve presisjon og kreativitet for å komme seg inn. Og ikke minst, en gjeng med mestertyver av verdensklasse. Det ville ikke bli lett å få tak i all ekspertise.